Bli med til Mummidalen, så skal vi vise deg huset der mummitrollene bor. Mummitrollet, Lille My og alle de andre drar stadig ut på nye eventyr. Har du lyst til å være med? Du kan glede deg til mange spennende reiser sammen med alle i Mummidalen. Du finner billedbøkene i handelen, og i hver eneste bok er det tre fine fortellinger. Kjøp også Mummikassett med bok. Der kan du sitte og bla samtidig som du hører historien. Du finner den i bokhandelen og i leketøysbutikker. Gi barna bøker med kvalitet. Vakadoodle, en halsbrekkende tegnefilm som Vaselina Bill og Powers har lånt bort sine maskuline stemmer til. Hyggelig gi for en barn, vi drives best i sola. Hyggelig gi er en slag, med mye liv på meg. Hyggelig gi en sjans, for en bygger og uvær. Jeg vil ikke ha noen mørk du syr her. Aldri før har Væla sett en så rocket tegnefilm som Vakadoodle. Vakadoodle er historien om hanen Chanticleer som mobbes vekk fra bygda og slår gjennom inn i storbyen som rockestjerne. Mine damer og herrer, The King! Tupper dine høner, ruser dine bjørn. Hør med når jeg føler, vandalule tar jeg dør. Men uten Chanticleer, kjem de gamle kamerater hans opp i alvorlige problemer. Åh, Chanticleer. Hvis han ikke kommer tilbake og galer, kommer ikke sola fram igjen. Og regnet fortsetter å komme. Helt til vi alle vil drukne. Vakadoodle er en historie om lekkere ryper. Luksuriøse biler. Grådige manager. Min andel av dette er 60%. Vakadoodle er fullt av spenning. Hjelp oss! Overraskelser. Det er så korske eksplosaktiv, og dette er gøy! Men først og fremst er Vakadoodle en film som underholder alle. Dette blir nok spennende. Her kommer Mumin. Her kommer Mumin. Så er han her på ny igjen. Vårt Mumitroll er alles venn. Med hale kort og med nese stor. Det beste troll som finnes på jord. Ja, det er Mumin. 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 Ba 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 ba. Mama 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 mama. Ba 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 mama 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 ba. Ba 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 ba. Mama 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 mama. Ba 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 mama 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 ba. Nini, nå er vi fremme. Der borte ser du Mumihuset. Denne dagen hadde det begynt å regne tidlig på ettermiddagen, og regnet hadde bare fortsatt å pøse ned. Og mot kvelden, da Totiki kom på besøk, satt alle innendørs.
Hei på deg, Mummi! Hei, kom inn! Mamma, Tutik er her! Mummi inn i huset da vel, Nini! Hva? Har du med deg noen? Ja, en unge som heter Nini. Nini? Men så kom da! Det er jo ingen her. Jo visst, men hun er usynlig. Er det sant? Ja. Det var da fryktelig så geniert du er, Nini. Ja, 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 du får holde deg der ute da, hvis det er det du vil. Men kommer hun ikke til å bli våt da? Jeg vet ikke om det gjør noe når man er usynlig. Oh. Vil du ikke heller komme inn, Totiki? Hva er det dere ser på alle sammen? Jeg skal fortelle dere det jeg vet om Nini. Dere vet jo godt at folk lett kan bli usynlige hvis man skremmer dem ofte nok. Og jeg tror kanskje særlig det gjelder barn. Eller hva sier dere? Jo visst. Vel, denne Nini ble skremt på en gal måte av en tante som hadde tatt seg av henne. Og tenk, hun bestemte seg for å ta seg av den lille ungen enda hun ikke var det spor glad i henne. Jeg har truffet denne tanten en gang, og hun var nifsk, jeg sier dere. Hun var ikke sint, nei da, sinne kan hun forstå. Hun var bare iskall og ironisk. Hva er ironisk? Skal vi se. Jo, hvis du for eksempel snubler og faller rett over matbordet, hva ville mammaen din gjøre da? Hun ville si, slo du deg, ungen min? Vel, vanligvis blir mammaer sinte, men nei da, det blir hun ikke. I stedet sier hun bare kjølig og knusende. Jeg forstår at dette er din oppfatning av dans, men jeg ville være takknemlig hvis du ikke gjorde det i maten. Fy så vemmelig! Ja, ikke sant? Og det var akkurat sånn denne tanten pleide å gjøre. Hun var ironisk fra morgen til kveld. Og til slutt begynte ungen å blekne i konturene og bli usynlig. Og sist fredag kunne ikke tanten se lille Nini i det hele tatt. Å, nei! Så tanten ga henne til meg og sa at hun virkelig ikke kunne ta seg av slektinger som hun ikke engang kunne få øye på. Og hva gjorde du med den dumme tanten? Du julte henne vel skikkelig opp, håper jeg? Det lønner seg ikke å gjøre sånt med ironiske mennesker. Neida, jeg tok Nini med meg hjem, jeg. Og nå har jeg tatt ungen med hit for at dere skal gjøre henne synlig igjen. Vel, vi er naturligvis meget smigret, men... Å, dere klarer det nok. Og hun blir sikkert en fin lekekamerat for deg, Mummi. Sier hun noe, Totiki? Nei, hun har holdt opp å snakke også. Du store... Det er klart jeg kan leke med henne, men hvordan skal vi gjøre det hvis vi leker gjemsel, for eksempel? Da kommer hun jo bare til å vinne hele tiden. Tanten har bundet en bjelle rundt halsen på henne for å vite hvor hun er. Å, noen har åpnet døren. Det må være Nini. Bare kom inn, Nini. Det er ingenting å være redd for. Jaha, dette er altså de nye familie. De er litt dumme av og til, men stort sett nok så hyggelige. Dette er Mummipappa og Mummimamma, og dette er... Snorkfrøken My og Sniff. Velkommen. Vi satt akkurat og drakk kaffe sammen. Kanskje du også vil ha den inni? Kanskje du heller vil ha saft? Jeg går og henter litt. Men hva står vi nå her for? Vi får vise den nye gjesten vår inn. Vær så god, stig på, Nini. Dette var dessverre alt jeg hadde å fortelle om Nini. Mer vet jeg faktisk ikke. Men jeg er sikker på at hun er i trygge hender hos dere. Det går nok bra, Totiki. Her kommer jeg med saft. Vær så god. Nei, nå må jeg nok komme meg videre. Jeg har litt av hvert annet å gjøre. Men jeg kan jo komme inn og nå og da, for å se hvordan det går. Skal vi si det sånn, Mummimamma? Du er alltid velkommen. Ja, vent nå. Var det noe? Jeg kom til å tenke på at dere kanskje har noen andre gjester boende hos dere. Ikke nå lenger. Tufsla og Difsla har bodd her, men de flyttet i forrige uke. Ja, det var sannelig bra. Du har drukket opp saften, ser jeg. Vil du ha litt til? Var det godt?
Blir du med ovenpå, Ninni? Fint. Her har du rommet ditt, Ninni. Jeg håper du vil trives hos oss. Jeg setter saften og eple her. Det er bare å forsyne deg hvis du har lyst. Ja, så du vil gå og legge deg? Ja, du er nok sliten og trett nå, kan jeg tenke meg. Du har jo gått hele den lange veien hit. Hvis du skulle våkne om natten og føle deg redd eller ensom, så kan du bare komme inn til meg og vekke meg, Ninni. Jeg våkner nok hvis du ringer med bjellen ved øret mitt. God natt, og sov godt. Sover hun? Ja. Tenk om du finner et botemiddel til Ninni i din mormors gamle notater om ufeilbarlige huskurer. Jeg lurer på om det egentlig finnes noe middel mot usynlighet. Jeg kan ikke komme på noe akkurat nå. Men det kunne vel tenkes? Du har rett. Jeg går og ser etter i boken om det samme. Jeg håper hun finner det. La meg se. Her har vi den. Det onde øyet. Middel mot melankoli, forkjølelse. Her er det. Den natten gjorde Mummimamma i stand en nok så komplisert mikstur som hun hadde funnet i mormors notater under overskriften «Hvis ens venner blir tåkete og vanskelig å se». Så får vi håpe at det virker, da. Mormors huskurer virker alltid. Ja, det vet jeg jo godt. Hvordan er det med henne? Sover hun fremdeles? Føttene til Ninni syns. Hvor er hun? Hun har vel ikke spist henne? Det vet jeg ikke. Hun er inne i huset med mummitrollet. Oi da! Hvor er hun? Ja, hvor er hun? Ikke bråk sånn. Ninni skal akkurat ta medisinen sin. Kom igjen, drikk nå. Fint, drikk opp alt sammen. Og etterpå skal vi spise frokost. Se, hun har fått føtter. Ja, er det ikke fint at føttene hennes er blitt synlige? Så rare de ser ut. Jeg syns de er søte. Ja, nå har du altså føtter, Ninni, men når har du tenkt å vise nesen? Jeg tipper du ser nok så fæl ut siden du må gjøre deg usynlig, mener jeg. Ikke bry deg om lille My. Fort av, spis nå, så går vi ut og leker. Men ikke gjemsel. Det er jo helt umulig å finne Ninni. Men hva skal vi finne på da? La meg tenke. Skal vi gå ut og plukke sopp? Så kjedelig. Jeg finner jo aldri noen. Men det gjør jeg. Hva sier du, Ninni? Da er saken klar. Skal vi se hvem som plukker mest? Dere må hjelpe meg å si hvilket som er spiselig, for jeg klarer ikke å se forskjell på dem. Jeg liker sopp. Mamma, pappa! Se, Ninnis føtter er blitt synlige.
Så fint. Ja, mumimammas medisiner kurerer det meste. Men det kan ikke være medisinen, for den har hun akkurat tatt. Det er mulig at den virker ekstra fort fordi hun ikke har kropp. Kanskje fordi hun har sluppet vekk fra den fele tanten? Ja, det kan godt tenkes. Mamma, vi går og plukker sopp sammen med Ninni. Ja, gjør det. Hei! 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 Hvor er Ninni? Så mange du har plukket, Ninni. Det må jeg si, du er flink til å plukke sopp. Jeg har bare plukket halvparten så mange. Hei, Mummi, hvor mange har du funnet? Minst 4 ganger så mange som jeg. Har du virkelig plukket alt selv? Og så pent jeg plukket. Jeg forstår. Det er altså Ninnis kurv. Ja, her er kurven min. Jeg skal vedde på at den fæle tanten aldri lot henne få plukke sopp, og at nå tar hun igjen. Ja, sikkert. Ninni fikk nok bare lov til å bære soppkurvene. Det må ha vært helt forferdelig. Der er Stinky. Lurer på hva han pønsker på. Skal jeg bite han? Hei, lenge siden sist, Mummi. Ja, heldigvis. Forrige gang helt du lim i badebuksene mine. Ja, det var moro, gitt. Hvorfor svever den kurven der rundt i løse lufta? Det har ikke du noe med. Gå din vei, Stinky. Aha, jeg forstår. Men si meg, har dere tenkt på alt det en usynlig person kan gjøre? Jeg kan bære kurven din, Ninni. Nå går vi. Kom igjen, Ninni. Hei, du kan ikke se særlig pen ut siden du har gått bort og gjort deg usynlig. Stinky, hold opp med det der. Skjønner du ikke at du skremmer, Ninni? Ja, det er alltid skremmende hvis man blir usynlig, for da kan man nemlig aldri bli synlig igjen. Og det visste du nok ikke. Det er ikke sant. Nei vel, du får tro hva du vil. Nå holder du opp å plage Ninni, ellers blir jeg ordentlig sint på deg. Uten synlige føtter ville hun vært ypperlig ved et bankran. Tror bare ikke at du får nytte av henne. Ninni holder nemlig på å bli synlig igjen. Så sent som i går kveld kunne vi ikke se føttene hennes engang. Åh! Ja, ser man det? Nå forsvinner de igjen. Ninni! Der ser du! Det der var din skyld, Stinky. Tipper at det ikke blir så lett for å få henne synlig igjen nå. Og det har bare gått av. Hei og hopp! Vi har gitt henne en av mormors miksturer, og forresten så prøvde vi alle å hjelpe henne så godt vi kan. Hun kommer nok til å bli synlig igjen. Hvem sin kurv er dette? Min og Mys. For å si det som det er, så ser ikke dette helt bra ut. Det er bare fordi det ikke vokste så mye sopp på akkurat det stedet vi var. Det spiller ikke noe rolle om dere ikke har funnet så mye, men disse soppene her er uspiselige. Her har vi en giftkremle, og dette er en rød fluesopp. Prøv nå å huske hvordan de ser ut. Dette her er vel mumis og snipskurver, tenker jeg. Har vi plukket noen giftige? Nei, ikke så veldig mange. Men her har vi også en fluesopp, og dette er en gallrørsopp. Og dere har plukket rød fluesopp begge to. Men dette her var noe annet. Her har vi Ninnis kurv. Og her er det ikke så mye som en eneste giftig sopp. Hvordan har du klart å plukke så mye sopp alene? Hvor er du, Ninni? Kom frem, Ninni. Hei, Ninni. Hører du ikke? Mummimamma roper på deg. Takk for fin sopp, Ninni. I morgen lager vi soppstunga av dette her, hva? Jeg ser føttene hennes igjen. Bravo, Ninni. Snart får vi kanskje se ansiktet ditt også. Det varer nok ikke så lenge nå. Og ikke bry deg om Stinky. Han prater så mye tøys og tull.
Hvis det skulle være noe du er lei deg for, så prøv å tenke på noe annet i stedet. Det gjør alltid jeg. Vet du hva jeg gjør når jeg blir sint på noen, Ninni? Da biter jeg han. Alle som er så flinke til å plukke sopp som deg, fortjener å være helt synlig, synes jeg. Synes ikke du også? Se, nå syns kjolen hennes! Så flott, Ninni! Gratulerer, Ninni! Jeg er sikker på at det ikke er lenge til vi kan se hele deg. Det tror jeg også, men musegrått er nok ikke den rette fargen for deg. I morgen kan du få sove så lenge du vil. Det har mamma sagt. God natt da, og sov godt. Hvor er Mumi, mamma? Hva i all verden er det du holder på med? Aner du ikke hva klokken er? Hva syns du om denne her? Det må jeg si, den er riktig søt. Det er så hyggelig å ha noen å sy klær til. Jeg håper bare at den kommer til å passe. Hva er dette? Et hårbånd. Du store, så tidlig du er oppe i dag, My. Hvor er Ninni? Hun ligger og sover. Så tidlig du kommer. Hvor mye kan man se i dag? Bli med inn. Dette er akkurat som å åpne opp julepresanger. Det er like spennende som å åpne en ny presang hver eneste dag, ikke sant, pappa? Jo, visst. Det er vel og bra med litt spenning, men jeg gleder meg til hun blir helt synlig. Hør, der gikk de en dør. Hun har våknet. Jeg håper hun har funnet kjolen jeg la fram. Se så fint den passer. Hun er blitt synlig. Nå, ja, ikke helt synlig. Tusen takk for alt sammen. Hun kan jo snakke. Selv om ansiktet til Ninni ikke var blitt synlig ennå, så var det en stor lettelse for alle at hun snakket. Man kan nemlig føle seg ganske dum når man snakker med noen som ikke svarer. Og så har man så lett for å si så mye tåpelig. Hei, hvor er Ninni?
Jeg spurte om hun hadde lyst til å bli med ut og leke, og det hadde hun. Ninni, kommer du ikke? Vi skal ut og leke nå. Da går vi. Ninni var blitt usynlig mens hun bodde hos en fæl tante. Etter at hun fikk bo hos den vennlige mumifamilien, var hun nå blitt synlig helt opp til halsen. Men hodet hennes ville fremdeles ikke vise seg. Så det var altså Ninni. Jeg lurer på hvordan hun egentlig ser ut. God morgen, alle sammen. Morgen og morgen. Klokken er blitt over 12. Vi hadde tenkt å leke gjemsel i skogen. Fint! Hvordan har du det, Ninni? Bra. Så dumt. Hadde vi sett deg, ville vi visst hvordan du hadde det. Dessverre ser vi alltid hvordan du har det, Sniff. Dette er et veldig stort område å leke gjemsel på. Det er jo det som er spennende. Altså, ingen får gjemme seg lenger enn 50 meter herfra. Og når man først har gjemt seg, så er det ikke lov å skifte gjemmested. Det er reglene. Skjønner du, Ninni? Bra. Sniff, du kan stå først. Hvorfor må alltid jeg stå først? Vi må ha en prøverunde først, siden Ninni er med. Det trengs vel ikke noen prøverunde til gjemsel, vel? Men du må huske på at Ninni aldri har lekt gjemsel før. Hva? Er det sant? Ja, og ikke bare gjemsel. Hun har aldri lekt noe som helst før. Ikke da hun var synlig engang? Nei, ikke da engang. Uff da. Er vi enige om at du står først? Nei, jeg vil ikke. Vel, da får jeg stå først. Er dere klare? Jeg teller langsomt til 10, så dere får tid til å gjemme dere. Nå begynner jeg. 1, 2. Gjem deg fort, Ninni. 3, 4. Jeg ser deg ennå. 5. Ser du etter gjemmested, kan du jo gjemme deg i den busken der. 10, nå kommer jeg. Tusen takk. 'Husk!' Jeg lurer på hvor Ninni kan ha gjemt seg. Se!
jeg fant deg. Du har funnet et fint hjemmested, men jeg kunne se hårbånden ditt. Nå er det bare snorkfrøken igjen, men henne blir det lett å finne. Det er virkelig et fint hjemmested du har funnet. Snorkfrøken, jeg ser deg. En og to. Tre og fire. Fem og seks. Dette her er min busk nå. Sju og åtte. Hei, Ninni. Bli med meg, så skal jeg vise deg et sted der jeg aldri kommer til å finne deg. Åpningen er litt trang, men det er god plass der inne. Bort da nå, ellers finner sniftet. Du er litt for synlig ennå, men i morgen er du nok usynlig igjen. Vær så snill. Og når du er blitt usynlig, så kan du få hjelpe meg med å rane en bank. Ha det! Det vil jeg ikke. Slipp meg ut! Du kommer til å bli den perfekte medhjelpen, Ninni. Jeg er glad jeg tok meg Ninni hit til dere. Ja, det er hyggelig. Men jeg vet ikke hva vi skal gjøre for å få henne synlig igjen. Ikke vær urolig. Hun ble ikke usynlig på én dag, vet dere. Så det vil nok kunne ta lang tid før hun blir synlig igjen. Bare det ikke går den motsatte veien. Tenk om hun blir usynlig igjen. Sånt kan skje. Hun snakker i hvert fall nå, og det er vi glad for. Hun har så veldig tynn og sped stemme. Kanskje hun alltid har hatt en sånn sped og spinkel stemme. Ja, det skulle ikke forundre meg. Nå ja, det er mange mennesker som klarer seg utmerket uten å bruke hodet også. Jeg er i hvert fall veldig glad for at hun har fått noen hun kan leke med. Lekekammerater har hun visst aldri hatt før. Jeg tror faktisk ikke Ninni kan leke. Jeg har en følelse av at det hun trenger er å få seg en liten støkk. My, jeg ser deg. Det var bra, denne busken stikker. Men jeg er vel den siste du fant? Jeg har ikke funnet Ninni ennå. Jaså? Nei, men My, du har jo gjemt deg i samme busk som Ninni. Jeg visste ikke at Ninni var så flink til å gjemme seg. Vet dere hva? Jeg tror hun kan ha gått seg bort i skogen. Jeg har i hvert fall lett overalt. Det skulle ikke forundre meg om hun har gått bort og blitt usynlig igjen. Sniff har det visst ikke helt lett. Mummi, vet du hvor Ninni kan ha gjemt seg? Nei, jeg aner ikke. Jeg har ikke sett snurten av henne. Kom fram, Ninni! Vi skal hjem nå! Hvor i all verden kan hun ha gjemt seg? Opp med deg, Sniff! Det er du som skal finne henne! Men vi har jo sagt at leken er slutt, jo! Vi er nødt til å finne henne. Vi kan ikke gå hjem uten. Jeg synes godt du kunne hjelpe oss å lete. Åh! Hei, Ninni! Kom frem! Vi er ferdig med å leke! Ninni! Hvor er du? Ninni! Ninni, hvor er du? Det var jo ikke lov å gjemme seg så langt unna. Tenk om det har hendt noe. Kanskje hun har gått seg vill? Ninni, kom frem. Jeg har sluttet å leke. Her er jeg. Hjelp meg ut. Hørte du? Det var noen som ropte. Ja. Her er jeg. Kom og hjelp meg. Det er Ninni. Hun er like ved. Ninni, hvor er du? Her. Bak steinen. Var du bak steinen, hun sa?
Ja, men det er ganske mange steiner her. Ninni, du må rope høyere, ellers så hører vi deg ikke. Jeg er her, bak steinen. Nå hørte jeg henne bedre. Rop enda høyere. Her, bak steinen. Enda høyere. Jeg er her, bak steinen. Åh. Der borte. Jeg har aldri ropt så høyt i hele mitt liv. Ninni, er det deg? Er du bak denne steinen? Ja, Stinky stengte meg inne. Stengte han deg inne? Vi skal hjelpe deg ut. Nå kan du komme ut, Ninni. Tusen takk. Nei, men Ninni, stemmen din. Hva med den? Ingenting. Gi meg hånden, så skal jeg hjelpe deg opp. Takk skal du ha. Hei, hva har hendt? Vi fant Ninni inn i denne hulen. Er det sant? Så fint gjemmested hun har funnet. jeg begriper ikke hva som er så morsomt med det. Det var virkelig dårlig gjort av Stinky. Men på en måte har han hjulpet Ninni. Hvordan da? Jeg kan tenke meg at det har vært en veldig skremmende opplevelse for henne. Men likevel, hun ble i hvert fall ikke usynlig igjen. Og stemmen hennes, den er plutselig blitt så mye sterkere. Det var nok fordi hun ropte sånn. Ropte du virkelig, Ninni? Ja, Mummitrollet sa jeg måtte gjøre det, sånn at han kunne høre hvor jeg var. Hun ropte veldig høyt. Bravo, Ninni. Dette høres bra ut. Vet du, jeg har hørt at folk som snakker høyt ofte er veldig synlige også. Rop mer, så jeg får se det snart. Det var en god idé. Men vi må huske på hva Totiki sa. Hun ble ikke usynlig på en dag, så det kan komme til å ta litt tid. Det var i hvert fall veldig slemt gjort av Stinky. Nå vet du hvordan han er. Han har skremt Ninni før også. Nå skal han på igjen. Vent, Stinky! Klarer ikke å ta meg! Stopp litt! Jeg vil snakke med deg! Men jeg vil ikke snakke med deg! Åh, slo du deg? Hvor slipper du ikke unna? Da får du tro om igjen, for jeg er lommekjent her i skogen. Og... Nei, ikke gjør det, nei. Vi gjør bare det samme med deg som du gjorde mot Ninni. Men dere tar feil, jeg trengte bare litt hjelp av henne. Men hun ville ikke hjelpe deg. Nei, og derfor lot jeg henne være inn her så hun kunne ombestemme seg. Tøys og tull, du ville bare skremme henne så hun skulle bli usynlig igjen. Hun måtte være usynlig for å kunne hjelpe meg, og nå slipper hun meg ut herfra. Nei, vi kommer igjen i morgen. Jeg gjorde det bare fordi jeg hadde en strålende plan, men dere vil bare være slemme. Det er dårlig gjort, dere. Tiden gikk. Og Ninni hadde fremdeles ikke noe ansikt. Men en dag gikk familien ned til stranden. Jeg har aldri sett noen stirre slik på havet. Hvem vet, kanskje hun aldri har sett det før? Hun gråter. Hva er i veien, Ninni? Er det derfor du gråter? Mumimamma, kom hit litt. Mm? Hva
Hva er det med Ninni? Ikke vær urolig. Det er første gang hun ser havet, og hun syns det er for stort. Ja, det er jo fryktelig mye vann. Ja. Tenk at Ninni ble så opprørt. Selv har jeg ikke blitt overrasket eller forbløffet over noe som helst på mange uker. Hørte du det, pappa? Ja, jeg tror det. Hva mente hun? Jeg tror hun mente at hun kjeder seg. Kanskje hun ønsker at det skulle hende noe spennende? Noe spennende? Ja, kanskje vi kunne finne på noe. Hva da? Jeg tror jeg har fått en god idé. Men pappa, du har da ikke tenkt å kaste mamma på sjøen? Det er akkurat det jeg har tenkt. Men tenk om det er fryktelig kaldt i vannet. Da vi var unge, brydde vi oss aldri om at vannet var kaldt, og en liten dukkert skader ingen. Gjorde dere sånt at dere var unge? Ja, visst. Men pappa? Ja? Det var ingenting. Ikke vær redd. Hun sa at hun gjerne ville bli overrasket. Hun kommer bare til å synes at det er moro. Du får ikke lov til å kaste mummimamma i havet. Men hør nå her, Ninni. Nei, jeg vil aldeles ikke høre på deg. Du kunne jo blitt klissevåt. En skurk. Du kunne bare våge å gjøre det. Ninni. Si meg, hva var det egentlig som hendte? Ingenting, kjære, men jammen har den jentunge skarpe tenner. Halen min. Endelig er jeg blitt synlig igjen. Jeg er så glad. Ja, og nå må du ikke forsvinne igjen. Nei, det lover jeg. Bare si ifra, så skal jeg lære deg noen av mine egne biteknep. Jeg er så glad, Ninni. Ninni? Så godt det er å se deg. Oi. Du kan le, du, din rampunge. Tenk om jeg går bort og blir forkjølet. Var det virkelig så morsomt? Er det virkelig sant at Ninni lo? Så vidt jeg vet, har hun aldri ledd før. Ja, hun er faktisk blitt helt forandret. Etter hva jeg har hørt, så synes jeg nesten det virker som om ungen er blitt enda verre enn lille My. Men det eneste som virkelig betyr noe er jo at hun syns. Tuppiki! Ninni! Og så gikk Ninni sin vei, som hun var kommet, sammen med Tuppiki. Men nå var hun synlig og langt fra blyg, og nå var hun i stand til å gjøre hva det skulle være, bortsett fra å gå og hilse på tanten sin igjen. Thank you.
Det regnet og regnet over Mummidalen. Det var akkurat som om noen hadde dratt ut pluggen der oppe og mistet den. Det var klissvått overalt. Mamma, får jeg låne dette glasset? Ja, vær så god. Får jeg låne denne også? Det kan du godt. Hva trenger du den til? Det er en hemmelighet. En hemmelighet? Ja. Glasset kan du beholde, men kurven må jeg ha tilbake. Ja vel. Hufsa det regn. Uffa meg som jeg ser ut. Hei, Hemul! Mm? Hei, Mummi! Å, så dumt, helt gromsete. Hva er det du skal, Mummi? Viktige undersøkelser. Utmerket. Det er hyggelig å se at du også interesserer deg for botanikk. Si meg, hva skal du undersøke? Jeg har sånn lyst til å fange en reke. Unge mann, zoologi er et helt uinteressant felt. Der er det en. Nå skal vi se. Hurra! Hurra, jeg klarte det! Jeg fanget den! Hva er det? Ingenting. Kjenn så frisk det dufter etter alt regnet, Mummi. Ja. Snusmumriken kommer ikke til å tro sine egne øyne når han får se dette. Det der. Ingenting. Ikke noe som helst. Ikke tull da vel. Jeg ser du har noe der. Det er bare et tomt glass jeg har fått av mamma. Men hva er det i det? Ingenting. Hvorfor gjemmer du det da? Hvorfor måtte det akkurat være lille My som oppdaget meg?
stemmen på en prikk. Det er ingen tvil. Det kan ikke være noe annet enn en liten dragebaby. Kanskje den har kommet ned med regnet. Det er sikkert den siste levende dragen i verden. Så fantastisk! Det var ikke meningen å skremme deg, lille venn. Nå skal jeg ta bort lokket, så du får se deg litt omkring. Nå, det er vel hyggeligere sånn, hva? Kanskje du har lyst til å klatre opp på hånden min? Ai! Du brente meg på hånden! Er du forskrekkelig nips og grusom og gresselig? Å, du lille søte nusselige, jeg skal passe på deg, jeg. Du skal få lov til å sove på puten min om natten. Vet du hva? Når du blir større kan vi svømme i havet sammen. Nå skal jeg gå og se om jeg kan finne noe mat til deg som du liker, jeg. Du er sikkert fryktelig sulten. Her har jeg et lite kriselager, skjønner du. Vær så god, forsyn deg. Dragen min. Mumi, maten er ferdig. Kommer! Nå må du være snill og vente på meg mens jeg er nede og spiser. Jeg kommer tilbake så fort jeg kan. Hvor er Sniff? Jeg trodde han skulle spise sammen med oss. Han graver etter mark til å fiske med. Han kommer nok hvert øyeblikk. Da foreslår jeg at vi begynner uten ham. Vet dere, det finnes dem som gjemmer hemmeligheter i visse glass. Glass? Ai! Jeg har ganske små hemmeligheter som freser. Mumimamma, se hva jeg fant ved den store dammen. Den fine kurven min. Mumi, jeg sa jo at du bare fikk beholde glasset. Unnskyld meg, mamma. Du skjønner, det hendte noe som var så spennende at jeg helt glemte det. Det var vel ikke tilfeldigvis en liten hemmelighet som freser? Mumi, har du fanget noe med kurven? Klart han her, og nå har han det oppe på rommet sitt. Hold tåta! Hvis det er en hemmelighet, vil han ikke at noen skal få rede på det. Det er sikkert bare fordi det nye dyret hans biter. Har det bitt deg kanskje, sladdrank? Nei, men da hadde jeg bitt igjen. Si meg, har du en hemmelighet som biter? Når den er så liten at den får plass i et lite glass, så kan den ikke bite særlig hardt. En skulle nesten tro at noen driver og sparer på blodigler og biller og skorpioner og sånt. Eller hvorfor ikke svært giftige tusenbein som formerer seg 100 ganger i minuttet, eller noe i den retning? Sånn som disse boblene, og når det vrimler av dem i hele huset, så kommer de og spiser oss opp alle sammen. Men jeg har ikke noe tusenben. Kanskje det er en tusenbein fra verdensrommet? Men vi er jo på jorden, kjære. Men det kan jo tenkes at noen av dem har kommet ned på jorden sammen med regnet. Ja, det regnet jo noe alldeles forferdelig i går. Og det var nok ikke noe vanlig regn, spør meg. Nei, dammene er blitt store som innsjøer. Hva er det? Er straks tilbake. Jeg har på følelsen at vi gjettet riktig. Åh, kanskje Mumitroll har tenkt å vise hemmeligheten sin til oss. Så du sover? Jeg skal sørge for at ingen forstyrrer deg. Jeg går bort og hilser på snusmumriken. Er du ferdig med å spise? Ja, mamma. Si at de ikke får lov til å gå inn på mitt værelse. Hvis de gjør det, tar jeg ikke noe ansvar for følgende. Ikke en levende sjel får gå inn i Mumitrollets værelse. Han skal fortelle om hemmeligheten sin til Snusmumriken. Får ikke vi vite noe? Snusmumriken er jo hans beste venn.
Mumrik! Hei på deg. Skal du fiske nå igjen? Det sto i kortene mine at hvis jeg fikk 5 morter i dag, så skulle jeg begynne å vandre sørover. Sørover? Det kan du ikke mene. Jeg spøker aldri med sånt, Mumi. Men Mumrik, det er jo ikke blitt vinter ennå. Jeg vet det, Mumi, men hvis kortene sier det, så er det en mening med det. Så trist. Jeg kommer til å bli så fryktelig ensom hvis du drar din vei, Mumrik. Og hvem skal jeg da fortelle alle hemmelighetene mine til? Åh, kom fort, Mumrik, det er noe jeg må vise deg. Nå? Ja. Ja, jeg kan jo alltid fiske litt senere. Det nytter ikke å fiske i dag. Men jeg må få 5 morter. Etter alt dette regnet, du kommer ikke til å få napp i det hele tatt. Strømmen er på stri. Kanskje du har rett. Hva var det du ville vise meg? Har du noen gang støtt på en drage før? Selvsagt har jeg ikke det. Drager finnes ikke mer. De døde ut for lenge siden. Men kanskje det finnes en liten en igjen som noen har fanget i et glass? Det tror jeg ikke. Den er kanskje ikke større enn en fyrstekrisk og spruter ild. Du må dagdrømme, Mummi. Jeg tror ikke før jeg ser det med mine egne øyne. Men hvis jeg virkelig så en lys levende drage, ville jeg naturligvis tro det. Hvor er de? Mamma sa at hun ikke skulle slippe inn noen. Ikke her heller. Du store min, du hadde rett, Mummi. Der er den. En lys levende drage. Hvordan i all verden har den kommet seg opp dit? Tenk om han detter ned. Vent litt, drage. Hold deg i ro. Rolig nå. Ikke si noe. Kom så, vennen min. Pulle, pulle, pulle. Bare hopp. Ikke vær redd. Kom så, kom så. Jeg tror ikke det der er noe god idé, Mummi. Du skremmer den. Bare la den være i fred, så kommer den nok ned når den har lyst. Du trenger ikke være bekymret, Mummi. Drager er ikke akkurat hjelpeløse dyr. Men han er jo så liten. Kom så, lille venn. Kom til Mummitrollet. Kom da. Oi, oi. Han flyr! Dragen min flyr! Jeg ser det, Mummi. Kom ned, vakre lille dragen min, før du flyr borti noe og slår deg. Ai, ai! Oi, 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 oi. Vær forsiktig så den ikke biter deg, Mumrik. Så der har du tenkt å legge deg til, lille røver. Det ser ut til at han liker deg. Jaså? Det der var sannelig et uvanlig kjæledyr. Så søt den er. Hva heter den? Bare drage. Den er slettes ikke noe søt. En illsint liten rakker er det du er. Da er den jo akkurat som deg, dami. Sier du det? Au! Åh! Oh. Hei, sånn! Gi deg noe, da! Den er glad i å bite i ører. Men han biter ikke snusmumrikken i øret. Det er urettferdig. Hei, du! Hvorfor biter du ikke snusmumrikken også? Har du sett på maken? Jeg tror sannelig den prøver å varme opp snusmumrikkens kaffe. Du store min. Bare den ikke plutselig kommer bort til noe og setter fyr på det. Da når det nok. Nå fikk jeg en lur idé. Når den er blitt stor, kan de ha den til å varme opp varmtvannsberederen nede i kjelleren. Det kan vi ikke, det. Hold deg vekk, din stygging!
Han trodde bare du hadde tenkt å ta fluen fra ham. Jeg skal ta ham også hvis han prøver å bite meg en gang til. Så kom til mumitrollen, du lille venn. Oi! Tusen takk for kaffen. Det er på tide å komme seg ned til teltet igjen. Den får jo ikke puste der inne. Den vil visst til snutmumrikken. Ja, alle liker jo mumrik. For en dum drage. Det er den ikke det. Elskling, skal vi la dragen være igjen her, eller tar du den med deg? Det er bedre sånn. Jeg lurer på om den kommer tilbake noen gang. Hvorfor gjorde du det, mummi? Den var jo så søt. Jeg kan vedde på at den sitter på skuldrene til snusmumrikken. Han har forresten tenkt å vandre sørover snart, så da kan den jo slå følge med ham. Elsklingen min, lille trollet mitt. Her blir det månelyst. Fly av sted til mumitrollet nå. Raskt. Så, husk, bort. Nei, har jeg sagt. Farvel. Jo da, du er riktig vakker, og det ville sikkert vært morsomt å ha deg som følgesvenn, men da blir bare mumitrollet lei seg. Der napper igjen. Se det, det var altså den femte. Mm. Er det godt bitt i kveld? Ikke så verst. Skal du langt til mul? Et stykke. Da kommer du sikkert til å bli sulten. Har du lyst på litt fisk? Takk. Hva vil du ha til gjengjeld? En liten tjeneste. Ta med deg denne så langt bort som mulig og lukk opp lokket. Bare det? Det er det hele. Sett den fra deg på et hyggelig sted hvor det er mye fluer. Var det fluer du sa? Ja. Hva er det egentlig du har i kjelen? En liten drage. En drage? Si meg, biter den. Ja, så du får la lokket være på. Men husk å ta av lokket når du har kommet frem, ellers får den ikke fanget fluer. Det var nemmen ikke lite for fem orter. De er gode hvis du steker dem! Hei. Hei. Hvor er han? Hvem da? Dragen, så klart. Kom han ikke hit til deg? Nei. Hvorfor skulle han det? Ligger han ikke og sover på rommet ditt? Jeg slapp ham ut. Slike små drager gjør akkurat det som faller dem inn. En gang det, og en annen gang det. Ser de en fet flue, så glemmer de alt de har ment og følt. Fikk du de fem mortene dine? Nei, du hadde rett. Det var ikke fisk å få. Er det sant? Ja, så nå går jeg ingen steder. Så du blir altså her? Ja, jeg får heller vente med å vandre sørover. Nå drar jeg ikke før vinteren kommer. Hurra! Du aner ikke hvor glad jeg er, Mumrik. Du vet det, Mummi, at jeg er jo også litt overtroisk av meg, så det er best å ikke sette seg opp mot kortene. Vel, skal vi dra? Ja. Egentlig synes jeg den dragen var litt dum, jeg. Ja, stakkars liten. De har ikke så mye forstand. Sånne små drager regner seg dårlig som kjæledyr. Ja, sikkert. Men det var morsomt da den ble sint og bet lille My i øret, husker du? Den trodde My ville ta fluen. Ja.
Mummitrollet var lykkelig over at snusmumrikken ville bli i Mummidalen helt til vinteren. Dragen glemte han nesten med det samme. Og hvem vil egentlig at en dum liten drage er glad igjen? Hvem gjemmer seg inne i magiske hatter? Jo, Mummi! Hvem møter de merkeligste små hattifnatter? Jo, Mummi! Og mamman og pappan og Mummrik og My, de tar deg med ut på en eventyrsky. Med Mummi! Med Mummi! Nå har vi nått slutten, her er sluttrudelutten og Mummi! Men hold på humøret, snart får du mer høre om Mummi! Vi sier adjø helt til neste gang, og avslutter nå med vår Mumitrollsang. Om Mumi! Om Mumi! Om Mumi! Go, go, go.